Vai. Yes, bir de bari Call of Duty. Adalar kaldı hatay Call of Duty bir de. Sen ay. Hı? Öyle bir ingiltin lan. O. O. Pes. Ja, ser du dött i mig bara? Ja men, vad har jag gjort då? Jag bärsar på folk. Nej, det är inte lov. Ja men, ska vi se, ska vi inte blöja dig? Jag bärsar. Hej, hej. Jag binge. Jag binge. Jag pynt på mig till fest. Greit, det bare gir deg inn. Og tusen. På innsiden. Og der er et lite vindu. Der er soverommene. Det der er et andre organrom. Herlig tuttan! Det må du. Sitter jeg fast i heisen, gutt. Jeg skulle ned på dekk 7, og så satt jeg plutselig fast. Ja. Ja. Jeg har en gris. Ja, det er jo ikke. Fortere ut enn jeg tror. Veien litt grønt. Fra møtteskrika litt blått. Ja, jeg har vært litt opptatt med videoer og sånn. Men jeg har ikke... Fy av meg. Da tar jeg... Peppa, hvor er du? Peppa gris. Her også, Peppa. Og sånn. Så nå håper jeg dere kan ordne det fort. Jeg ønsker meg allerede det i jul. Ja, hvis jeg passer litt til PC-en din, så... Ja, det kan jeg nå. Så du skulle på dekk 7, og så stoppet han. Du sprenger deg løs. Jag vill visa. Jag har köpt den här colan här. Eller jag har inte köpt den, men mamma fyllde den upp i, så den kan
Krabber er det beste jeg vet. Hei! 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 Jeg har på videregående skole nå, så nå skal jeg begynne på videoen. Men den har blitt... Nå kan jeg at du ser det, men den har blitt litt grann. Bare tullvideo skal jeg også lage da. Så det blir veldig, veldig stas. Jeg prøver det i helgen, og så kan jeg spille litt. Som dere har det å se på. Det er Hello Kitty. Regnet. Jeg fikk ikke prøve å hoppe slått det i år, men... Ja, da skal jeg i hvert fall se om jeg kan prøve noe annet. Er en tissemann. Og jeg skal til Kristiansand dyrepark i morgen. Det regner, og så fikk jeg til å lukke den. Åja, vær så god. Jeg kommer til å legge ut en spillevideo som jeg har laget. Kristiansand dyrepark. Hvis dere vet hvor det er, så det blir veldig. Men nå skal jeg prøve å lage noen flere videoer, så nei. Ja. Hva var det du sa for noe? Nei. Kan du spille Air Hockey? Spør en... Ikke det er stengt nå. Da har vi vært på... Det er det verste jeg vet om. Nei, sånn snakker du ikke. Vær så god. Dårlig til å danse, dårlig til alt mulig. Han er den verste på stedet. Jeg skal bare si at FN-dagen... Jeg vil bare si at... jeg skal danse bli... Blimuka, det er jeg litt usikker på når det er. Men... Ja, og jeg skal gå og knaske eller knep litt. Det jeg ville si først, eller det jeg ville si nå, er at det kan hende at det blir med sånn etterpå. Kanskje jeg skal prøve småtest. Det var ikke sånn. På alle vekene. Nei, det er ikke lov. Hei. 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 Nå skal vi se. Åh, han faller ned! Ja! Vi ser. Som jeg fikk på Halloween.
Det første fikk jeg... Jeg jobber for deg, mamma jobber for deg, mamma! Klare? Ja! 1, 2, 3! Fyra kanoner! Fortell hvordan det gikk. Jeg litt usikker på hva jeg skulle si, så det kommer jeg ikke på akkurat nå. Men nå skal jeg være på... Da er jeg på avlastningen. Men jeg tar godteri Tessi og to personer med ribbe. Det var jo synssykt godt. Faktisk kulturnatt. Blir det flammeshow her? Jeg bare behøver tid. Bitch, jeg trenger bare vise meg sitt søte smil, så får jeg lønn. Hei, jeg vil bare... Lost greia fra... Det er vist å si at det... Ikke på Norrbyen. Da var vi i hvert fall del av Minecraft. Ja, det var bare noe som pep der ute. Hvor den kommer fra? Nei, det er... Ei! Andre desember. Og det er min kanal i dag. Og juletre. Juletre, ja. Bare sier god jul. Så jeg bare sier god jul og sånn. Desember. 14. desember. Hei, dere skal ikke så... Her står jeg ved... Her skal du sikkert spille sånn konsert eller noe sånt. I dag? I dag så... Den 9. desembers video her på min kanal. 11. desember. Jeg er glad for at det er så mørkt nå, men det er... Deres YouTube-kanaler, så fikk jeg ikke det... 12. desember, og i dag er det mandag. Nei, god! Skal vi gå Santa Lucia sammen? Ja. Desember, og i dag så er det Lucia. Ikke med tente lys. Ja, da drar familien. Hele verden, jordkloden raste sammen for meg.
Verden raser sammen for oss. Felix, les rømningsplanen nøye. I dag er det faktisk 16. desember. Jeg skal åpne luke nummer 16. I dag, Nå har jeg en viktig meld. Når man nærmer det snart seg jul, det er jo akkurat bare en luke. Denne liven, eller stoppa liven, var fordi... God jul! Nå er biblioteket stengt nå. I dag så er det jo... Eier og bok. Jeg må tro jeg kan finne ut av noe. Ja. Om kaviar? Ja, vær så god. Tusen takk. Jeg er en elefant. God jul! Det er siste videoen, bare tullvideoen. Han måtte masse godteri. Jeg koser oss med litt advent. Takk dere for i år. I dag er det faktisk en ny julvideo. Så... Desember i dag. Så nå har jeg fått litt god jul. En liten video. Som jeg snakker om... Jeg skal bare se. I dag er det allerede 24. desember. I dag er det julaften. Så er det ikke sånn igjen? Lysene skal vi ha. La, la, la. Så vet jeg ikke hva du skal gjøre, men hva? Karl. I dag så er det 24. desember. Og kan vi se om det er noe annet inn i dag? Og alt mulig. Men da bare... har jeg kommet til etter denne videoen, så er jeg egentlig bare litt... Den fikk jeg faktisk av Celine. Da skal jeg nemlig vise dere hva jeg... Mario, denne liven. Så skal jeg... En dag i denne videoen, så vil jeg bare si at i morgen så er det en... Nyttårsaften! Yay! Det er endelig nyttårsaften. Ja, i dag er det nyttårsaften, så dette var min Rewind-video, som jeg redigerte på. Så det er jeg kjempeglad for. Så da vil jeg bare si godt nyttår, alle sammen! Yay! Så vi nyttårsaften-vlogg.